Music, please. Musik! Jurgen Kleopas! Wir sind weit, aber das ist nicht mehr.
179. Kom igjen, Olin! Olin, du er på beina!
komentować. Plass 6 denne gangen gikk til startnummer 179, Linn Hansen, Karibegym. Plass nummer 5 gikk til startnummer 183, Elin Ulversøy, Team Kinnestru. Plass nummer 4 gikk til startnummer 182, Mathilde Herz, Team Kinnestru. Plass nummer 3, og hun vi har frem her. Hun har startnummer 181, Margrethe Undheim. Plass nummer 2 denne gangen. Gikk til startnummer 178, Camilla Hohen. Du får et halvt minutt der inne.